Jeg har tatt og tegna om litt det vi drev med i forrige video, fordi jeg er nå bortreist og jobber litt på laptopen i stedet, og har derfor litt mindre skjerm å jobbe på. Så jeg har bare tatt og tegna om litt det vi holdt på med i forrige video, og bare oppsummert det vi har. Og nå skal vi finne variansen til x, og det gjør vi igjen ved hjelp av integrasjon. Så en kvadratvariansen, som er det samme som var av x, den løser vi også ved hjelp av integrasjon. Og igjen er det fra minus uendelig til uendelig, men vi har jo lært oss hvordan vi kan forenkle det, sånn at vi slipper å gjøre det over hele det intervallet. Men det vi integrerer over, det er x minus forventningsverdien. Og her har vi jo skrevet forventningsverdien som e av x, det er jo akkurat det samme som my. Men i hvert fall kvadratet av det. Og så ganger vi det med f av x. Og så integrerer vi med hensyn på x. Og den første forenklinga vi kan gjøre, det er jo blant annet det her intervallet. Fordi vi vet jo at så lenge x er utafor det intervallet fra 0 til 1, så er jo funksjonsverdien uansett 0. Så vi trenger egentlig bare å integrere fra 0 til 1. Og når vi snakker om varians, så har vi jo i en av de tidligere oppgavene blant annet nevnt en av måtene vi kan forenkle det her uttrykket på. Og det er at vi heller integrerer over x i andre f av x. Dx, og så tar vi til slutt og trekker fra den kvadratiske forventningsverdien. Eller kvadratet av forventningsverdien, i hvert fall. Og med det så kan vi jo egentlig bare sette i gang med selve integrasjonen. Så vi skal integrere fra 0 til 1 over x i andre ganger denne funksjonen på det intervallet, og det er jo 3x i andre. X i andre ganger 3x i andre, det kjenner vi kanskje igjen som 3x i fjerde. Det kan vi forenkle med det samme. 3x i fjerde dx, og så må vi huske å trekke fra forventningsverdien oppi de andre etterpå. Så vi kan jo ta og sette 3 utafor, og så begynner vi å integrere. Og den antideriverte av x i fjerde, det er da 1 femdel x i femte, og den skal da evalueres fra 0 til 1. Og så skal vi fremdeles huske på å trekke fra forventningsverdien oppi de andre. Og da får vi 3 ganger Ok, vi ser jo at når vi setter inn 0 her, så vil jo uansett alt det her bli 0, så vi trenger egentlig bare evaluere det for 1. Og 1 oppi det femte, det er jo bare 1, så her får vi faktisk bare 3 ganger 1 over 5. Og så trekker vi fra forventningsverdien oppi de andre, og forventningsverdien var 3 firedeler. Så vi får minus 3 firedeler oppi de andre. Så her får vi da 3 femdeler minus 9 sekstendeler. Og så skal vi prøve å få samme nevner her. Og det kan jo gjøre veldig lett bare ved å gange sammen 5 og 16. Og 5 ganger 16 er 80. Så hvis vi tar 3 ganger 16, det blir 32, det blir 48. Så vi får 48 80-deler på den 3 femdeler. Og så får vi minus 5 ganger 9, det er 45. Så vi får 45 80-deler her. Så det vi får, er 3 80-deler. Og i tilfelle det er noen som vil ha det på desimalform, så er det et rasjonalt tall. Så vi kan skrive sånn 0,0375. Så der har vi variansen for x. Og da tror jeg faktisk vi var ferdig med oppgave B her.